Hei sånn, folkens. Siste dagen med opprydding fra det ekstremværet med navn Frank. Jeg egentlig ferdig i går. Men så kontakter de en kunde i går og klager på at jeg hadde lagt snøen på feil stelle. Så da drar jeg opp og flytter lille med snø, og da tenkte jeg skulle ta med dekk. Dette er en liten tur som ikke kommer til å ta lang tid. Tenker jeg. Det er relativt fint vær i dag også. Det som var, det var at jeg bare stoppet innom og fått denne kunden og dro ut til innkjørselen hennes. Plogen hadde gått forbi, og tok jeg det i freseren og bare dro ut og blåste ut på siden, og så var det en liten høll. Sånn som det bruker på å bli når man leter opp en ny freser. Da. Så tok jeg den i skuffa, og så slapp den ut på over rekkeverket på veggen der. Det var sikkert da ikke bra. Jeg tenker det er ikke mer snø enn du kunne fått i et par 20-litersbøtter, et par golvbøtter. Så det er klart, føler kanskje det er litt unødvendig å dra ut på sånne turer, men han gjør det jo fordi at han vil ha godt rykte på seg, da, ikke sant? Det er jo det som er greia. Og så får han heller ta vurderinga sånn at det er verdt om en faser rundt om kunder som er kravstore og kanskje litt vanskelige. For noen som kommer så langt som jeg har gjort nå, så kan jeg på en måte velge litt mer kunder. Og jeg vil ha, og jeg ikke vil ha. Før så tok han jo alt en pack, ikke sant? I fjor så måtte jeg bare ta alt jeg pack, for jeg hadde ikke mye. Jeg har egentlig ikke mye. Jeg har egentlig ikke mye år her. Men det er greit å ta en vurdering sånn at det er verdt da, om man vil fase ut noen eller om man ikke vil gjøre det. Uansett, det er fint vær i dag. Sol er skinn, og det er iskaldt. Det var 17 kuldegrader i natt, tror jeg. Så jeg hadde glemt å sette i motorvarmeren, så jeg fikk en god time med motorvarmeren før jeg fylte den opp. Så det var ikke noe problem der. Nå skal vi nedover noe vi kaller Veltmarka. Og her har det vært altså så mye brekk nå det kom så mye snø, for skogen var så tung ifra før, så kom det 50 cm med snø oppå det. Så jeg håper dere får med dere alt topprekket og sånn som ligger her. Det er jo rene slalomløypa. Nå er vi i skyggesiden da. Det er busker alle steder, vet du. Den er jo fin hvis du kjører lastebil. Furer som er inntatt. Og strømmen har vært så mye bortåt også, vet du. Så da han merker da at det har vært tung skog. Det er jo en katastrofe for de som driver skogen sin ordentlig. Det kan vel ikke si det blir gjort her, men for de som gjør det, og har fått så mye topprekk og brekk, vet du, det er ikke bra det for noen. Jeg har ikke det å bekymre meg over, heldigvis. Men da vi se, nå kommer vi over i solsynssida. Da vi se, han sier det er 9 kuldegrader ute, da. Yeah.
bred og fin vei her nå. De har kommet etter de som brøyter her også. De kjører bare plog på denne lille denne veien her. Vi kjører på nå er jo kommunal. Så de kjører bare plog her med traktor først, og så... Og så når de kommer overalt på en måte, så kjører de over at de freser. Sånn at de får til kanta. Nå vi på fylkes... Ja, jeg vet da, søren er det ikke jeg vil komme noen vei da, kanskje. Jeg har kameraet på kapsen i dag. Det var litt fremmunt. Jeg sklir litt fram og har litt framtung. Jeg får høre ut. Nå sæler vi på da. Så langt oppi her vi skal her. En lovlig tur, for begge speilene mine er helt nedse og veldig ujustert. Det var noen lave kvister og noe i går som tok dem. Men jeg er jo bustete som vanlig. Folkens, når jeg kjører skal jeg legge opp på musikk litt i bakgrunnen, sånn at det blir stille, og skal jeg vil jeg høre traktorlyden og lyder som traktoren lager. Det kan jeg ikke svare på under kommentarfeltet. Og det synes jeg er greit. Jeg liker musikk, så jeg liker å legge opp på musikk, men jeg vil gjerne gjøre det som dekk folka vil ha. Timen. Så lenge jeg bruker kjetting, så prøver jeg desperat å holde meg under 30. For å få mest ut av kjettinga mine. Det er omtrent bare halvparten til denne traktoren klarer å gå. Men jeg tror det er greit å gjøre det på den måten. Skal vi se da, den enorme snøen. Det var en skikkelig krise, skjønner du ikke? Nei, ja, jeg skal ikke kjøtte. Det var også den der lille der, tuppen der. Hadde ikke vært for at jeg hadde faktorert denne turen, så skulle jeg jammen bare ha
tid på den lille haugen. Men nå fakturerer jeg den i turen, og da gjør vi det litt ansløs. Da vil vi se. Bare for å få rekk på ikke. Når jeg har sagt, så har jeg ikke noe problem med å skjønne hvorfor jeg ville ha den bort. For det dekker jo litt av utsikten hennes når jeg skal ut. Så det har ikke noe problem med det altså. Derfor så tekker jeg litt mer. Så tekker jeg så mye som mulig. Det gikk jo nå, når jeg tok til meg kapsen så klart, så gikk det jo en glipp til nesten ulike også. Jeg sto jo der ved å kjøre auto fram i veien der, og så kom det en rundt svingen der i ja, godt over 100, vil jeg tykke. Og kikker i mobiltelefonsignalen slik samtidig. Så han bremser da kanskje 20 meter foran bil. Jeg mener du har en gode 100 meter å komme korta på, hvis du følger meg. Men han gjorde ikke det da, så han bremser 20 meter foran traktoren. Jeg tror ikke han hadde pigger en gang, for han hadde offroad dekk, så det var nok en halv tatt da. Jeg tror han fikk en liten brun flekk i underbuksa. Det var ikke mange millimeter å gå på der, nei. Hadde vel vært i skylddeling og det, tenkte jeg. Jeg sto rolig, jeg med blinklys, men jeg torte ut å le av meg da, for han kom jo så fort, så jeg bare satt rolig, jeg sto rolig, og det gikk bra denne gangen. Neste gang er det ikke sikkert det går bra. Det er noen kjører som om de skulle ha stjert alt de har. Uansett. Tilbake til YouTube. Nå i vinterhalvåret så vil det jo bli veldig mye snøbrøyting. Det blir jo stort sett bare snøbrøyting. På sommeren, våren og sommeren og høsten så vil det bli helt andre ting som blir i YouTube-kanalen min. Da vil det jo bli mer hengekjøring og massetransport og sparkeutgang at den der gamle lille Kina-graveren. Så jeg driver litt og vurderer om jeg skal bytte ut den med en enda liten Kina-graver. Så får vi bare se hva som skjer. Det er begrenset med penger også. Jeg har masse mye. Skulle ønske jeg hadde ubegrenset, men jeg har jo ikke det. Ser jeg litt
litt i tenkeboksen om dagen om jeg skulle bruke penger, investere mer i vintersesongen og få bedre rødutstyr, eller om jeg skulle bruke penger på å investere litt på det jeg har brukt for hjemme, sånn som en litt større gravemaskin har jeg absolutt brukt for hjemme, og det er jo noe jeg tenker på sikt jeg kunne ha leid ut. Det blir jo bare minigraver. Men vi får se. I hvert fall, det var denne lille runden. Nå skal jeg få være med gjennom skogen og hjemme til meg. Og så ses vi vel litt lenger ut i begynnelsen av februar, tror jeg. Det var spådd mer snø da. Det kan hende det blir en servicevideo før det. Fordi jeg skulle nok snart ha byttet noe olje på motoren og filter, og så må den jo smøres opp av alt, og så tror jeg om jeg lager en liten video til deg, eller så blir det stille til neste gang det kommer snø, og så kommer det en ny brøytevideo. Takk for at jeg så godt på. Og så må du knuse den like-knappen. Og abonner og del gjerne kanalen min med meg, kamerater og bekjente og foreldre og besteforeldre og nebber og niser og hele slekta. Behind